Hei sann, og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg er allerede i stallen, som dere ser, og skal begynne å ri. Hestene står og spiser frokost, eller jeg ga de frokost for en liten stund siden. Og så skal jeg starte med å ri, og så skal jeg gjøre stallarbeid og sånn. Begge to skal bli ridd. BC tenkte jeg å ri på tur og kanskje trave litt på ridebanen, og så mest tur, tenker jeg. Hun har jo gått 3 dager i Baltic Cup, eller hun har i hvert fall vært på stevne, så hun skal ikke gå sånn veldig hardt, men hun skal i hvert fall trimme seg litt og få... Ja, hun har jo hatt fri et par dager nå etter Baltic Cup, bare og gått på beite og sånn. Og så nå så skal jeg ri jo litt lett i starten av uka nå, tenkte jeg, eller i dag er det tirsdag når jeg spiller inn det her. Men jeg skal i hvert fall, i dag så skal jeg ikke gå sånn veldig tungt, og så skal jeg, og så skal hun på stevne igjen om 2 uker. Sånn, da står BC på gangen her, og så skal jeg begynne å børste sal på, og så ri ut på tur. Så har jeg tatt på utstyr på BC, mangler bare hodelag. Så skal jeg ut og ri. Altså, hun er så sykt hårete, og liksom, ja, lang pels og lang man. Sånn, da har jeg riddet ferdig BC på tur. Hun var veldig fin. Jeg skrittet litt på ridebanen, og så travet jeg litt. Og da, i starten så var hun veldig stresset, og veldig kokte litt over, men litt blanding av at hun er sprek etter stevne, og ja, litt stiv og støl, rett og slett. Men hun var mye finere til slutt, og så skrittet jeg veldig lenge på tur i bakker og sånn, så hun var veldig fin. Jeg tenkte at jeg skulle smøre henne med litt arnika nå, og så skal jeg ri Tia, og så skal de få komme ut på beite også etter hvert. Så ja, nå håper jeg ikke BC nokker ned kameraet her. Altså, herregud, hun står jo inni kameraet liksom. Sånn kanskje er det grei nok plassering. Da er Tia på gangen, skal begynne å børste og sånne ting, og svare på. Så hun tenkte jeg ri litt bare på bakken vanlig. Ja, Tia er kjempeskitten, men ja, vi får... hun ser ikke bra ut. Hun har jo hatt fri noen dager nå siden jeg har vært på Baltic, og jeg har ikke hatt mulighet til å ri, for jeg har obviously ikke vært hjemme. Ja, hun har fått veldig gnag her etter et dekken som hun hadde på i en dag, og det gnagde veldig mye, men det så vi ikke før kvelden når vi skulle ta det av igjen, så that's why, men hun bruker ikke det dekkenet nå lenger, heldigvis, eller selvfølgelig bruker hun ikke det dekkenet, men ja, så derfor hun har en skikkelig sånn gnag foran.
Hun veldig gjørmete, men faktisk ikke så mye bæsjeflekker. Jeg håper denne videoen her blir litt lengre. Jeg vet at mange, og inkludert meg selv, liker best når videoen mye lengre. Men jeg synes det vanskelig å lage lange videoer. Eller det ikke vanskelig, men det tar jo mye mer tid. Men ja, jeg vet ikke, det sånn, fordi når jeg holder på I stedet, så prøver jeg også å være effektiv og gjøre ting litt kjapt og bli også litt ferdig, liksom. Så det sånn, jeg filmer jo liksom alltid så, herregud, jeg alltid å filme og lage så lange videoer som mulig, men det liksom vanskelig, så det jo umulig å vite hvor lang videoen blir, før man sitter og faktisk redigerer den. Men ja, jeg vet at lange videoer mer populært, og jeg prøver så godt jeg kan å lage de så lange som mulig. Men ja, det lettere å lage lange videoer når jeg ikke vlogger. For eksempel lager, eller det på en måte et spesielt tema. For eksempel hvis jeg har en Q&A, eller jeg sitter og snakker, så det mye lettere å lage en lang, fordi ja, det jo lettere å sitte og jeppe. Sånn, da jeg riddferdig I tida. Mikrofonen 2 strøm, så jeg håper at det blir grei nok lyd uansett. Men ja, jeg har vært på ferdig I tida. Hun var faktisk ikke så sprek som jeg trodde hun skulle være. Jeg glemte jo selvfølgelig å få mamma til å filme. Jeg bare dreier rundt I min egen verden. Men hun var I hvert fall fin. Altså hun var sprek, hun var ikke så sprek som jeg trodde at hun kom til å være, så det gikk liksom greit. I hvert fall bare vanlig på bakken, og så hoppet jeg liksom slå inn så mange ganger.
får ikke gått like mye stevner like hardt på en måte. Og det har egentlig bare vært fordi at nå er det liksom BC jeg har valgt å prioritere, fordi jeg rekker ikke å på en måte starte 2 hester, fordi ofte så går liksom, for det første så går det ikke an å ha med begge hestene samtidig på stevner, fordi at tida klikker på hengeren liksom, hvis du blir stående alene, fordi hun blir helt avhengig av BC, så det blir liksom veldig stress å ha med 2 hester på stevner, og da man kan jo ha dagboks eller noe dette, men det blir liksom, ja, det blir litt mye styr, så da har jeg jo liksom også valgt å prioritere BC på de siste stevnene, fordi det er jo liksom, nå var det jo Baltic som jeg skulle ri, og da har jeg jo liksom preppet til det, og planen er jo liksom å, planen er jo også å ri Oslo Show første helga, men det er jo en stund til det stemmer her. Men går jeg også planlagt, så er jeg også planen å ri første helga på Oslo Show med BC. Så jeg håper jo at det er selvfølgelig ikke skjer, men det tror jeg ikke. Men jo, så jeg har liksom bare brukt tida på, eller brukt de stevnene som har vært på til å preppe. Men planen er i hvert fall om 2 uker, tror jeg det er. Så skal jeg på stevne med BC, og kanskje tida, men det spørs litt, for jeg vet ikke helt om jeg skal ri BC 1 eller 2 dager enda. Men hvis, for jeg tenkte jeg rir BC på lørdag, og hvis jeg er fornøyd og ikke føler at hun trenger å gå noe mer, så rir jeg ikke søndag, men jeg rir heller tida på søndag. Jeg skulle egentlig ri KM-lag med BC, men greia er at det går i 2 runder, og jeg føler kanskje at det var litt sånn, ja, det er liksom sånn, BC er jo ikke så mye gang som, jeg føler kanskje at det er litt sånn feil stevne å prioritere å gå 2 runder, fordi 2 runder er ganske mye, spesielt for en hest som ikke har liksom kondisen helt på topp og er helt i gang, så da valgte jeg heller bare ri 1 klasse på lørdag og ikke liksom KM, og så rir jeg lørdag, kanskje søndag, og hvis BC ikke går på søndag, så rir jeg heller tida. Fordi BC har akkurat vært i Baltic nå, og det kommer jo flere 3-dagers stevner og andre stevner som er litt andre ting jeg heller har lyst til å på en måte bruke til, og ikke bruke opp liksom på å ri den helga der. For å ri 2 runder her, på en måte, da vil jeg heller spare og så ri et annet stevne som er over flere dager, hvis det ga mening. Men det er for planen fremover, så tida er liksom med på alt det på en jumper og sånt som har vært, og de småstevnene. Så jeg håper jo at jeg kan få tatt opp på noen småstevner igjen. For ri noen småklasser og få håper at hun har lyst til å hoppe Tinder eller flere, men forrige PL-jumpen så var hun jo faktisk feilfri, og jeg følte ikke at jeg hadde tenkt å stoppe en gang. Og den bloggen fra den PL-jumpen ligger også ute, hvis man vil se. Men nei, så det er bare å fortsette å ri på. Nå har det vært sykt mye fokus på Baltic, og det har vært litt sånn stress, fordi jeg skulle jo på første liksom ri en ny høyde. Det er ikke det at jeg synes 1.10 egentlig er veldig høyt, for jeg har ridd 1.10 18 ganger før og høyere, men ja, det er liksom en helt annen hest som jeg ikke har ridd så mye runder på, og det har vært første meetinga på veldig lenge og sånne ting, men nå er jo Baltic ferdig, og det gikk jo kjempesmooth, og det har gått smooth, så nå er fokuset på litt andre. Nå er det litt mer dagsstevner fremover, og så kommer jo Oslo Show og sånn, og så får vi se hva annet, om det er noe imellom her, eller etter Oslo, jeg vet ikke, men jeg tar liksom helgene litt som det kommer, eller ikke som det kommer, jeg har lagt opp en plan, men jeg tar en og en helg etter hverandre da, ikke alt på en måte, så vi har jo en klar stevneplan på hva jeg har tenkt å ri og hva vi har lyst til å være med på. Og så tar vi bare helg for helg, rett og slett. Men nå er i hvert fall tida smørt med Arnika, hun var veldig fin. Jeg skulle egentlig hatt godis, men de ligger i hengeren. Så jeg tror, ja, vi kan jo egentlig sette dem på beite nå forresten. Så jeg tror hvis jeg får tak i mamma, og så setter vi hestene på beite, så får de stått der i mange timer nå.
Og så kommer de inn til en fresh boks og masse mash. Så ja. Sånn, da var hestene på beite. Det gikk litt fort frem her, men jeg tror mamma fikk filmet et klipp, for jeg hadde ikke med kamera, så jeg kan legge inn, men de står i hvert fall og spiser gress og sånt der, og koser seg. Jeg har tømt boksene, eller jeg har tømt boksen til Tia, og her BS. Og så skal vi dra og kjøpe flis. Herregud, håret mitt og alt, det helt krise. Men vi skal dra og kjøpe flis. Vi hadde dra og kjøpe det før hestene skal inn. Men jeg føler jeg har vært ganske effektiv i dag. Jeg driver og bærer ut mash-bøtter. Fordi hestene skal få mash. Jeg tenkte at Tia skulle i hvert fall få 2. Tia, hun fikk 2, og her Bulle sin der, for han skal få den etterpå. Han inne akkurat nå, men han har mulighet til å gå ut på paddocken der. Og her BS sin.